til denne markeringen. Vi er... jeg heter Karim Esai først, og jeg leder for internasjonalt utvalget LO i Trondheim. Og LO i Trondheim har tilsluttet seg denne nasjonale aksjonsgruppa mot baseavtalen med USA. Det skjer lignende markeringer, demonstrasjoner over hele landet, og først i Oslo den 28. april. Det er veldig viktig at vi markerer motstand mot enda mer krigsinstallasjoner, mulig også lagring av atomvåpen i Norge, og det er ikke minst kjempeviktig at Norge, som er så stolt av sin uavhengighet og suverenitet, at den nå kan tenke seg å gi amerikanerne full jurisdiksjon og full frihet til å gjøre hva de gjør på norsk jord. Dette må alle sammen si nei til. Regjeringen kommer til å foreslå det som heter for proposisjon 90 S på Stortinget, for at det skal vedtas at amerikanerne skal få råderett, uhemmet råderett på baser i Norge. Det er veldig viktig at alle organisasjoner, også faktisk individer, kan sende inn en høring innen 24. fordi at vi har hastet regjeringen for å få det gjennom. Det er veldig viktig at alle sammen som er mot det her, sender inn en høring og prøver å stoppe denne prosessen. I dag har vi noen appeller, fem appeller, hvis jeg har tenkt dem riktig. Men vi begynner først med musikk. Odd Jarl Gerassen skal spille litt musikk for oss, og så går vi rett på appellene. Takk. Ja, og klokke er det mye å spille nå, så det kan være at dere angrer på det etter. Det er vel kanskje en av de mest kjente fjellsangene som finnes. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for you. Imagine there's no concrete. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And our religion too. Imagine all the living life in peace. They may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one. And no possession. I wonder if you can. No need for greed or hunger.
brotherhood on my hand. Imagine all the people sharing all the world. They may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us. And the world will be as fun. Tusen takk til Oddjar. Vi går nå, vi hører mer musikk etter hvert. Vi går rett på første apparat. Det er Grete Osvold. Og hun snakker på vegne av stopp militariseringa. Ingen utenlandske baser på norsk jord. Vær så god, Grete. Etablerte seg på Værnes. En periode med økt militarisering og spenning. Baseerklæringen fra 1949 sier derimot følgende: Norge vil ikke åpne baser for fremmede makters stridskrefter på norsk jord så lenge Norge ikke er angrepet eller utsatt for trusler. Trass i baseerklæringen er det som skjer nå fra USAs side ønske om å etablere baser hvor amerikanerne krever juridiske og arealmessige rettigheter. Det er aktuelt å opprette baser på følgende steder: Sola, Rygge, Evenes og Ramsund. Slik avtalen, kalt tilleggsavtalen, er formulert, kan den videreutvikles uten Stortingets tilslutning, og antall baser kan bli økt. Avtalen innebærer at det blir satt av arealer som USA får disposisjonsrett over. Norsk suverenitet vil tilsidesettes dersom amerikanske operative behov anses som viktigere. Våre myndigheter vil ikke kunne kontrollere og vite hva som foregår i disse områdene, og hva som lagres der. Med fire nye amerikanske baser kan vi fort bli en del av USAs sikkerhetspolitikk. Det kan igjen resultere i at Norge blir en enorm krigsflyplass. Med avtalen i USA blir vår basepolitikk ikke lenger troverdig. En slik avtale vil også kunne øke spenningen mellom USA og Russland i nordområdene. Her er Norge tjent med avspenning og samarbeid med Russland, blant annet om forvaltning av ressurser til havs og bevaring av det sårbare naturmiljøet i nordområdene. Einar Gerhardsen informerte NATO-toppmøtet i Paris i 1957 om at atomvåpen må ikke plasseres på norsk område. Bratteli-doktrinen gikk lenger og sa at skip som fører atomvåpen ikke kan få tilgang til norsk havn. Hva har skjedd? Anløp av amerikanske atomubåter, som muligens har atomvåpen ombord, ved Grøtsund nær Tromsø. Avtalen, hvis den blir vedtatt, er helt klart en krenkelse av politikken som har blitt ført tidligere. Det å gi fra seg suverenitet er en drastisk vei å gå. Det har ikke skjedd uten videre tidligere, bortsett fra da Norge ble okkupert av tyskerne. Spørsmålet vedrørende avtalen og det å gi fra seg suverenitet er av prinsipiell stor betydning.
Dersom det er snakk om store suverenitetsavståelser, skal grunnlovens paragraf 115 brukes. Den krever 3/4 flertall. I denne saken burde det være aktuelt med en folkeavstemning. Vi oppfordrer våre stortingspolitikere til å avvise denne tilleggsavtalen med USA. Takk. Tusen takk til Grete Osvold. Neste appellant blir Ole August fra Nei til atomvåpen studentlag. Vær så god, Ole August. Jeg heter Ole August, og jeg holder på appell på vegne av studentlaget til Nei til atomvåpen i Trondheim. Og med i Nei til atomvåpen setter studentlaget i Trondheim imot den såkalte tilleggsavtalen av mange grunner. Og først og fremst fordi den kan stå i strid til norsk atomvåpenpolitikk og være med å øke faren for at Norge blir et mål for atomvåpen. Det er ingenting i avtalen som eksplisitt endrer norsk basepolitikk eller norsk politikk med omsyn til lagring av atomvåpen i norsk jord, men det står i avtalen at amerikanere kan sette til side norsk regelverk dersom vårt regelverk ikke er sammenlig med amerikanske tjenestlige behov. Dette kan ha ganske alvorlige konsekvenser. Denne avtalen bidrar til mer opprustning i Norge og mer amerikansk personell til stede i Norge. Det bidrar ikke til lavspenning, snarere tvertom, i en tid det blir sårt trengt lavere spenning. Det står i avtalen at avtalen forbyr tvisteløsninger som henvisning til nasjonale og internasjonale domstoler, tribunaler og lignende organer, eller hva som helst slags tredjepart. Med det skriver Norge fra seg retten til å kontrollere området, til å inspisere fly og andre farkoster, for hva som kommer inn i landet av våpen, utstyr eller personell. Amerikanere har fri tilgang til og fra basen, og denne baseavtalen kom til etter amerikansk initiativ. Baseavtalen er formulert slik at avtalen kan videreutvikles og øke tallet på baseamerikanere til uten at det trengs Stortingets samtykke. Og for oss som er studenter så er det et stort spørsmål. Hvis dette går gjennom, hvordan i all verden skal vi kunne få kontroll på det igjen? I politikken så er reversering ofte langt vanskeligere enn å få til gjennomslag. Når vi blir eldre så ønsker vi ikke å bruke vår tid og vår energi på å kjempe mot amerikanere og fullmakten der folk. Dette synes vi er en fryktelig vanskelig, om ikke umulig oppgave. Norge blir et oppmarsområde for amerikanske styrker mot Russland, og hele landet blir satt i fare ved at amerikanerne får stadig større handlingsrom i landet vårt, og langt flere plasser blir potensielle mål for atomvåpen. Avtalen undergrer norsk atomvåpenpolitikk, slik den er utformet i dag, og den kan ikke vedtakes uten forsikringer mot utplassering av atomvåpen, og retten til norske myndigheter å inspisere alt som går for seg på basen. Stortinget må også nei til å sette i verk denne avtalen. Takk. Tusen takk til Ole Sigurd. Ja, August. Neste appellant, det er Sigurd Riise fra Rødt Trondheim. Vær så god. Ja, da har jo andre appellanter egentlig gått litt igjennom hva SOA er. Og da tenkte jeg at jeg da heller skulle kanskje snakke litt om et beslektet tema. Jeg lover at jeg kommer inn på det her. Og det er det å leve i usunne parforhold. I vårt nye nasjonalepos, som sikkert mange har sett, Vikingene, får vi servert en samtale mellom høvding Olav og Arvid, spilt av henholdsvis Henrik Mestad og Nils Jørgen Kolstad, hvor Olav da advarer Arvid mot det å miste seg selv i parforholdet. Mange av oss her har nok gitt lignende råd til en venn, og det er fordi sånt alltid er lettest å se fra utsida. Men når det er vi selv som står i et sånt usunt parforhold, er det imidlertid ikke like lett å legge merke til alle de rødglødende fargene. Jeg tenker for eksempel mye på disse damene i en annen NRK-serie, Exit, som fordi det gikk med søkkerike aksjespekulanter, for lengst har sluttet jobben og droppet ut av studier, for lengst har mistet av kontakt med gamle venner,
og kun lever som en slags plus one til sin ektemenn. Når parforholdet så havarerer, står plutselig Hermine, Agnes Kittelsens karakter, på bar bakke og er lite å stille opp overfor mannen sin, nettopp fordi hun har gitt opp så mye av sitt eget sikkerhetsnett og seg selv for å blidgjøre ham. Fra norsktimene husker vi også mange av oss, kanskje Nora, som lever en slags barnetilværelse sammen med sin mann Helmer. For hele hennes eksistens er bundet opp til å være et sukkersøtt avbrekk fra Helmers travle voksenliv, et liv hun kun får ta del i de veldig korte trekk av gangen, som Helmers sukkersøte, kokette, lille lerkefugl. For å kunne leve i denne barnetilværelsen har hun også gitt opp det å være selvstendig voksent menneske i stand til å ta valg og styre seg eget liv. Som med Hermines uendelige oppoffrelse av alt hun er, som med Noras barnslige koketteri overfor Helmer, gjør vi oss til USAs lille lerkefugl, alt det inderlige ønske om å behage. Spørsmålet blir da hvem som egentlig tjener på dette, om vi egentlig oppnår så veldig mye. Hvem er det som tar alle viktige avgjørelser i forholdet mellom Hermine og Adam, Nora og Helmer? USA er veldig tydelige på at de ønsker ekstraterritorielle rettigheter. Altså er det helt eksplisitt at vi må gi opp noe av oss selv i vår snart 100 år gamle kamp for å bli godt likt. Vi har stadig sier ja til større og flere inngrep fra deres side og konsesjoner fra vår. Samtidig som vi gjør noe større innsats for å oppløste det forsvaret vi allerede har, gjør vi oss selv den samme bjørnetjenesten som Hermine og Nora. La oss ikke gjøre det. Norge er Norge, og Norge er en suveren stat med rett og selvbestemmelse. Når vi i vår grenseløse flørting stadig gir jo flere deler av oss selv, ender vi opp som profetkona til en veldig, veldig uhyggelig ektemann. La oss unngå at det skjer. Takk. Tusen hjertelig takk til Sigurd. Nå kan vi litt mer musikk. Vær så god, Odd. I natt kan drømmen nå god som jeg aldri drømte. Jeg drømte det var fred på jord og alle krig var slutt. Jeg drømte om en hjertesal der statsmenn satt i dag. Så skrev du på et konvolutt og reste seg i sand. Det finnes inga soldater med, det finnes inga gevær. Og ingen kjenner lenger til det ordet.
Tusen takk. Vi håper at vi hører deg en gang til. Neste apparat, vi har tre apparater til, og neste blir Markerie og Gård. Hvor er du? Vær så god. Og Mark representerer natur og ungdom. Hallo. Mot slutten av Solbergs-regjeringens periode ble det framforhandlet en forsvarsavtale til USA og Norge. Og det er den avtalen som er grunnen til at vi alle står sammen her nå. Avtalen er ikke en del av NATO-politikken da, men avtalen som er mellom Norge og USA etter amerikansk initiativ. Dette innebærer kort sagt fire amerikanske militærdata på Norge. Det er ingen hemmelighet at amerikanske militærdata forurenser vann og jord. I flere land, som eksempel Filippinene, Japan, Sør-Korea og Tyskland, samtidig med baser innenfor egen landgrense, vittnes det om dårlig oppbygging av kjemikalier og militært materiell, avskoging og annen dårlig naturforvaltning. Rundt basene er det funnet kreftframkallende stoffer og andre helseskadelige kjemikalier, både i drikkevannet og i jordskjelvene. Det er heller ikke godt vært hemmelighet at det amerikanske forsvaret er en klimamaskin. Derfor er det sånn tilsyn. Hvordan var det dritt? Vi redde nok bedriften med det høyeste skyld i verden. Med mer enn 70 millioner tonn CO2-ekvivalent av året. Nå som tilsvarer matfunnet til 70 millioner norske familier per år, 210 millioner kvadratmeter mindre kjølestrøm faktisk. Og jeg synes også er rett at det tilsvarer også mer enn det nødde produserer av CO2-utslipp i løpet av et helt år. Vil det amerikanere innta Norge og opprette amerikanske baser her, så tar vi også løpet av den amerikanske lovgivningen inn i basene. Innenfor dette området med Norge vil derfor amerikansk lovgivning, og Norge mister på en måte rådretten over sin egen natur. For i basene vil ikke USA være forpliktet til å følge norske lover for natur og miljø, som for eksempel grunnlovens paragraf 112 og naturmangfoldloven. Det skal ikke rapportforskning til for å skjønne at dette førte lokale miljøsaker og naturmangfoldlovens skyveste side for amerikansk tjenestearbeid, som sjelden og aldri skjer på naturens premisser. Dette vil også bety at USA kan ta med atomvåpen i Norge, som kan stå på norsk jord, og som er i strid med norsk offisiell politikk. FNs generalforsamling vedtok i 2017 en avtale som forbyr stater å utnytte prøvespreng, produsere og skaffe atomvåpen. Statene kan ikke lage egne våpen, men det er tydelig at det er innenfor at gode naboer har med seg den kontakte verden. Og dette skal vi som norske rettferdige og fredsbevarende innbyggere ha godta. Det blir så vanskelig at skyldlagt utslipp av klimagasser kun på dem som kjøper olje og ikke dem som produserer den. Men vent, det gjør vi allerede. Husker dere klimasøksmål på olje og funnet sånn? Men det er en digresjon som er egentlig for noen. Men det er også ganske sinnskilt. Men det betyr at faktisk 40% av alle atomvåpen i verden tilhører nettopp USA, og gjennom baseavtalen vil man kunne ende på Norge. Spenning og krigsfaren vil øke Europa, med også Norge involvert. Vil vi virkelig øke spenningen slik som situasjonen med Putin er nå? Er det virkelig gjort når også Russland står for 50% av verdens atomvåpen? Natur og ungdom som talspersoner for verdens miljøbevisste ungdommer og oppvoksende generasjoner, krever at Stortinget avviser den nye baseavtalen med USA. Norge må bruke fornuften og ikke minst hjertet. Og hele verden et foregangsland på nedrustning og alternativ konfliktløsning. Vi setter naturen seg litt først, enn å få til krigsstilling og ødeleggelse. Natur og ungdom tenker, håper og ønsker at i en tid der natur lar seg rasere stadig mer, må fredsbevegelsen og miljøbevegelsen stå sammen. Takk for meg. Tusen takk til Natur og Ungdom og Mark. Neste apparat, og siste før jeg oppsummerer mitt navn, det er Harald Rettersmål fra MKP. Der er du. Vær så god. Godeste basemotstandere, godeste fredsvenner. Først en stor takk til Norsk Fagbevegelse.
Først en stor takk til Norsk Fagbevegelse, som i flere store byer i disse dager viser sterkt engasjement for fred og nedrustning. Dette fagbevegelsen har tradisjonen for i alle år under og etter den kalde krigen. Med sterke krefter står for det motsatte og kaller opprustning og militarisering av landet og utsette seg i Nord- og Midt-Norge til bombemål for fredsarbeid. Til tross for opprustning og flere store krigsøvelser gjennom NATO, får disse kreftene til synelatende aldri nok. Og i tillegg til alle militære etableringer med lands, til sjøs og til luft i luften, under kontroll av NATO, med et militærbudsjett 12 ganger større enn Russland, sikres etter disses mening fred ikke godt nok. Norge har aldri brukt mer penger til militæret, men det gis ingen penger til organisasjoner som kommer for fred og nedrustning. Nå heter det vi må ruste opp med mer for å få sikkerhet, og vi skal ha nye særavtaler med USA, som om ikke NATO skulle være tilfredsstillende nok. Norges kommunistiske parti har siden stiftelsen i 1923 alltid vært et fredsparti. Vi har aldri støttet noen staters krig eller okkupasjon av andre land eller undertrykkelse av andre nasjoner. NKP er ikke noe pasifistisk parti. Motmakt med våpen er nødvendig mot okkupanter. Og vi har støttet alle frigjøringsbevegelser mot imperialistiske makter under kolonikrigene i 1960-70-årene. Vi har opplevd at NATOs framvekst siden 1949 har vanpartet seg til en krigsorganisasjon ledet av USA og hele verden. Dessverre med Norge på slep. I dag har de 30 medlemmer, og USA har vel 850 militærbaser spredt rundt i alle verdensdeler. Hovedfienden hadde vært Sovjet, Nord-Russland og Kina. Og det som skulle være en organisasjon for medlemmer sikkerhet og trygghet, er nå en aggressiv militærmakt rettet mot de land som ikke følger USAs krav og interesser. Vi er ikke uenige at Norge trenger et solidt forsvar. Men det skal funderes på et forsvar av Norge og ikke brukes som krigsoperatør med USA rundt i verden. Mitt syn er at Norge må helt suverent avgjøre hvem som skal operere militært på norsk jord og under våre betingelser. Vi trenger ikke en politikk der vi fraviser oss selv den retten. I 2017, og flere ganger senere, ba Norges tidligere statsminister Willoch om at landet i vest måtte søke dialog og forhandlinger med Russland for å komme ut av den konfrontasjonspolitikken som bygges opp etter Russlands anneksjon av Krim-halvøya. Men Solberg-regjeringen hørte ikke på Willoch. Den gjorde det motsatte. Tilskyndet av USA flyttet den spenningen og konfrontasjonspolitikken fra Ukraina og Krim til nordområdene, til Finnmark, til Barentshavet og opp mot Polhavet. Under denne regjeringen ble nesten alle diplomatiske forbindelser brutt med Russland. Demonisering og forakt for de eneste som kom uttrykk fra vår side. Alle hovedstrømsmediene gjorde lille vekk jobben sin som ukritiske plakører for denne form kommunikasjon og støtte på alle planer for den nye basepolitikken. Krig har alltid vært ført av land som har utviklet seg til sterke imperialistiske stater. Imperialismen er en utvikling av kapitalismen med formål og undertegnet underlegges av andre land og nasjoner for blant annet å sikre petroleumsvarer, markeder og militær kontroll. Krig er derfor i den rike eliten som går for produsentens interesser, aldri i arbeiderklassen. Arbeiderklassen har alltid forblødd og blitt drevet inn i elendighet under alle kriger.
Kjære fredsforkjempere. Selv i den mørke tida med krig i Ukraina, må vi ikke gi etter for de kreftene som ser seg slik til å ruste opp både i Norge og i disse verden. Vi leser i disse dager at både Sverige og Finland kommer til å slutte seg til NATO. Dette er tragisk og en naiv tro på at trussel om gjengjeldelse og våpen og krig kan garantere fred. Selv statsminister Gahr Støre sa til Klassekampen i går at vi må regne med at vi får en økt konflikt med Russland, men han bagatelliserer dette som av alle andre norske tiltak som øker spenningen. Tvert om mener han at de to nye NATO-medlemmene kan være til beroligelse på Russland, som han mener Norge har vært og representerer. Vi kan føre den samme selvstendige basepolitikken uten fremmede lands baser på vår jord og deres jord, sier han. Men i alle år, og etter den kalde krigen, er vi som satser på fredsarbeid og mot opprustningsarbeid, vi kalt naive. Men hvem er egentlig naiv? Tror Støre virkelig at Russland ikke vil ta den militære styringen i disse land, som i alle land der de har basen? Vi blir snakket rundt, og vi blir lurt å kjøpe en politikk til skade for vår selvstendighet som land og nasjon. Verden er mer utrygg enn før, og det sies at faren for den tredje verdenskrig blir snublende vær. Selv om Norge er et lite land, og en brikke i stormaktens spill, er det vår historiske plikt å gjøre det vi kan for nedrustning og arbeid for fred. Og den grunn så appellerer jeg til alle at vi ikke skal la oss kue av krigskreftene av den trusselen som er bestandig når vi skal snakke om fred og nedrustning, at vi er andre lands løpegutter. Eller sin tid ble kalt for Moskva-Makaien. Vi lover hverandre nå at vi skal jobbe for fred, vi skal slåss for fred, vi skal prøve å danne en felles fredsorganisasjon i hele dette landet, som skal gå videre, og kampen må skal vinne. Takk! Takk til herren. Folkens, det er faktisk veldig enkelt. Gå inn på proposisjonen som skal fremfor Stortinget, såkalt proposisjon 90S, så vil du se angående det vi står her for i dag, at Norge gir en del av suvereniteten sin uten mulighet til å kontrollere noe som helst på de såkalte amerikanske baser. Det står at du trenger ikke være ekspert verken på politikk eller retorikk. Det står klart og tydelig at det er et krav, det er en forutsetning fra amerikanerne at de skal ha full kontroll over de områdene de har snakket om, og at norsk regjering ikke har noe å si for hva som kommer til å foregå der. Det er så veldig enkelt. Men en annen ting, en annen proaktiv ting du og jeg kan gjøre, det er at vi mobiliserer våre organisasjoner, våre partier, våre nabolag, våre studentlag, ungdomspartier, for å si nei til avgivelse av suverenitet på norsk jord. Nå får vi Odd til å synge en sang til for oss, og vi gir ham en varm applaus. Tusen takk. Jeg skal ta en gammel en til. Jeg ser gammel selv at jeg kan bli så gammel sammen. Jeg hadde en gang en båt med mast og med seil og kjønn. Men det var i gamle tider, så gamle tider. Skal du en båt, har jeg hatt nå. Jeg bare undrer, hva jeg har nå. Har en gang en solart, en kysset
sin dame farvel. Så sa han med strukken røst, det kjemmer din kveld. Sa du meg på, var er han nå? Jeg bare undrer, var er han nå? Det var en gang en by, i parken der leka barn. Så skjedde det i bombardet, og byen forsvant. Sa du meg på, var er han nå? Jeg bare undrer, var er han nå? Sa du meg på, var er han nå? Jeg bare undrer, var er han nå? Hjertelig takk til Oddjar Gerasen, og takk til dere alle sammen samlet opp. Vi kjører denne kampen videre. Husk at Stortinget kommer til å behandle denne saken 26. Og de har satt frist til å sende inn høringsnotater til 24. Det haster. Lykke til videre. Vi skal ikke glemme denne saken. Takk.